kunsten lang. Han tegnet til sist abonnement, men valgte ingen bindingstid. Så følte han seg nesten fri. Fjorden lå der dyp og blank. Han var ennå frisk og slank, bekymringsløs og fri og frank, med tid til å drive dank. Hva kom frihet drangen av? Hvor kom frihet tanken fra? Forpliktelse som følger med er desto mer krevende. Bare Jean-Paul Sartre, han sa det han erfart. En sommeraften på Montmartre, men hadde greid å si nei så klart.